Tross flere gode sjanser til begge lag, så sto det 0-0 da sluttsignalet gikk. Dermed måtte det hele avgjøres på straffeslag. Og da Stjernen fikk sjansen til å avgjøre, satte Geir Myhre Magnus Selvåg på isen. Han gjorde ingen feil, og Stjernen kunne ta med seg 2 poeng hjem til Fredrikstad. Det var godt å få med seg 2 poeng hjem i stedet for 1 eller 0. Men vi kom hit for å ta 3 poeng, så vi er ikke helt fornøyd. Men trener Geir Myhre mener seieren var fortjent. Det vil sikkert kunne diskuteres det. Vi syns jo det. Samtidig så vet man at matcher med denne karakter kan slå begge veier. 0-0 er jo et usikkert resultat for begge lag. Vi var veldig glad for at vi på en måte hadde gjort en så bra match som vi gjorde. Vi var usikre på hvor vi sto etter pausen. Vi visste at Bergen skulle stille opp på hjemmebane mot Stjernen. Så vi anså det som en vanskelig kamp. Når det står 0-0 kampen ut og det er straffer, så ville vi revansjere oss fra sist. Da tapte vi på straffekonk her oppe. Så i så måte er vi veldig fornøyd med 2 poeng. Nå har vi hatt et treningsopphold. Vi har trenet hardt. Vi var usikre på matchtempo, usikre på hvor Bergen var, hvilket nivå de holdt. Vi hadde masse spørsmål, og vi kan jo konkludere med at vi reiste til en vanskelig kamp i Bergen. Fikk 2 poeng, jeg er veldig fornøyd med det.